Ja, velkommen, Hans Jakob Pedersen, som hos meg sitter. Første betjent i politiet, og jeg regner med at dere har en del fengslende humor på politikammeren. Ja, det skulle jo du kjenne til. Neida. Det kommer jo at vi er fra samme ø, så vi har samme form for humor, så derfor tillater vi å si noe sånt. Vi skal ikke røpe statshemmeligheter. Det er ikke rar i humoren. Vær så god. Ja, det er riktig som du sier. Jeg jobber i politiet, og vi har jo en del komiske innslag fra tid til annen. Og her like før jul så var det en uheldig mann fra Balsfjorden som hadde vært i Tromsø for å handle på Vinmonopol. Og så glemte han igjen sitt polenett nede på Prosneset, hvor bussene til Innlandet går. Og det oppdaget han jo etter hvert da. Så kommer han fortvilt inn til oss, så spør han om vi har fått innlevert et polenett med 4 flasker brennvin. Nei, det har vi ikke fått innlevert, men vi har fått innlevert han som fant det.